Hallo alle sammen, og velkommen til denne videoen. I dag så tenkte jeg bare skulle snakke litt om ting som har skjedd. Det vil bli en kort video. Jeg prøvde å lage en video her hvor jeg skulle bare snakke kort om ting, men utfordringen var det at jeg bare snakket om alt mulig rart, så jeg bare ønsker en kjapp oppdatering. Og en av tingene som har skjedd det siste er at jeg var på et møte på mandag. Jeg var på et møte på tirsdag, og der snakket vi om, og der fikk jeg truffet han ene som skulle hjelpe meg med å kanskje få en jobb i bokhandel. Og det virket som intervjuet gikk veldig bra, og han så ut som likte meg, så det er veldig positivt. Utenom det, så fikk jeg en telefon i dag. I dag er det torsdag, så jeg fikk en telefon i dag. Og fikk beskjed om at neste torsdag, så skal jeg inn på et intervju. Og det er noe jeg gleder meg til for å se hvordan det går. Det jeg har fått vite er at det er en praksisplass igjen, men det som er fordelen er det at det er en praksisplass med mulighet for jobb. Så hvis jeg får det, så er det vært fantastisk. Det jeg ikke vet enda er det om jeg får praksisplassen i det hele tatt. Så er det derfor det er så viktig med dette intervjuet, og at ting går i orden. For det hadde vært helt fantastisk. Utenom det så har jeg noen andre gledesnyheter som jeg er veldig glad for. Dette er noe jeg har vært litt sånn usikker på egentlig, om stemte eller ikke. Men jeg har sjekket på UiO, Universitetet i Oslo, sånne nettsider, og sjekket forskjellige studier og studieretninger. Og det jeg fant ut var det at det er faktisk lovlig å gå inn på forelesninger, selv om du ikke er student på skolen. Med andre ord så kan du få muligheten til å lære de mest viktige tingene. Det eneste du ikke får lov til å være en del av er gruppeundervisning. For gruppeundervisning så må du gå på skolen der. Og i og med at jeg har ikke den kompetansen jeg trenger for å kunne få lov til å komme inn på skolen, så synes jeg dette er en god mulighet til å kunne lære meg nye ting og få følge med på hva som skjer. Og det er to fag som jeg kunne tenkt meg å studere, og det er japansk. Og det er japansk. Og japansk litteratur. Jeg kunne også tenkt meg å studere litteraturvitenskap, men akkurat nå så er det Japan som jeg tenker mest på. Så, og jeg tenker jo i tillegg, hvis jeg får muligheten til å jobbe i bokhandel, og jeg får en jobb der, så kan jeg begynne å spare penger til å kunne dra på skole. Og studere. Fordi det vil koste penger hvis jeg skal klare meg over en periode. Og jeg mangler, som sagt, to fag for å kunne få muligheten til å komme inn på universitetet. Og hvis jeg får de to fagene i orden, så er jeg klar for å begynne å studere igjen. Og jeg synes det er helt fantastisk, fordi dette er noe jeg har hatt lyst på veldig lenge. Jeg skal gjøre mitt beste. Jeg skal fortsatt studere japansk på fritiden, som jeg gjør nå. Jeg begynner å nærme meg nivå 7 på Wanikani, så jeg er fortsatt nybegynner. Men jeg synes det er veldig, veldig gøy, og jeg lærer noe hver dag. Nå i det siste så har jeg prøvd å spille noen spill igjen som er japanske, og jeg ser jo at
jeg begynner å få litt bedre forståelse nå enn jeg gjorde da. Så det positive med det dette, da ser jeg at det en viss progresjon der. Et av spillene som jeg spiller for tiden er en serie som heter, det den serien her, den heter Boku no Natsuyasumi. Og det er et japansk spill som det er på PlayStation 1 og på PlayStation 2. Så jeg har alle spillene. Det som litt kult med det at du spiller hovedpersonen i spillet er en gutt som er på en sommerferie. Direkte oversatt så betyr Boku no Natsuyasumi betyr min sommerferie, eller noe i den duren der. Så du styrer en gutt, og du kan og du opplever sommerferien og gjør masse sånne ting som kanskje du kunne gjort da du var yngre. Jeg synes det en veldig fin historie. Og jeg liker settingen i spillet. Jeg synes det veldig, veldig godt. Veldig, veldig bra laget. Utenom det, så jobber jeg med å studere mer. Jeg har virkelig lyst til å fokusere på studiene for det meste, fordi at det det jeg føler hva jeg brenner for akkurat nå. Og jeg tror det at jobber jeg bare mye hardere, så vil studiene komme bedre. Og en dag så er jeg i Japan, og den dagen jeg i Japan, det kommer til å bli bare helt fantastisk. Jeg kommer til å se det for meg. Og jeg får sånne visjoner, liksom. Jeg har sånne visjoner hvor jeg liksom bare, oh my god. Det faktisk veldig bemodig å se på videoer fra Japan, fordi jeg drømmer om det hele tiden. For å være helt ærlig, det kan jeg nevne allerede i videoer tidligere. Men japansk akkurat nå det som holder meg gående. Fordi det liksom det jeg har lyst på. Jeg vet ikke om jeg har lyst til å bo i Japan. Det tror jeg ikke jeg kommer til å gjøre. Jeg har lyst til å, som sagt, studere et år i Japan og se hvordan det der. Og et av universitetene som jeg har sett man kan søke seg inn på via UiO er i Akita. Og jeg har veldig lyst til å studere i Akita, fordi jeg har sett videoer derifra, og det minner meg veldig mye om Norge. Jeg hørte det er veldig kaldt der, men det er det i Norge også på vinteren. Jeg vil kanskje tro det kanskje er litt kaldere. Kanskje litt mer nærmere Nord-Norge. Jeg aner ikke. Men det er i hvert fall utrolig kult. Og så har de masse Akita der. Så ja, den er også kjent for hunden Hashiko, som jeg tror er utenfor. De har laget en statue av hunden utenfor Shibuya Station. Jeg husker på, jeg er nybegynner i japansk, så jeg kan ikke uttale disse navnene riktig. Men hvis ikke du skjønner til historien, så er det en av de mest kjente historiene i Japan. Og det som er det at det var en professor som studerte på et universitet, og han, hver eneste dag så tok han med seg hunden Hashiko til stasjonen, og hunden ventet på stasjonen til han kom hjem, og så gikk de tilbake. Ja, dette var daglig, dette gjorde de rutine hver eneste dag, og en dag så døde denne professoren, og Hashiko, hver eneste dag, og jeg tuller ikke, hver eneste dag så gikk den til stasjonen og ventet til den dagen den døde. Så historien er veldig rørende, og hvis ikke du har sett filmen, det er en film som jeg tror faktisk bare heter Hashiko, som du bør se. Den er så rørende og så fin, og den
Er også en viktig historie I Japan, fordi at det handler om trofasthet, at hunden alltid trofast mot eieren og aldri forsvinner, uansett hva det skal være. Jeg skulle love deg da jeg så den, så ja, jeg felte noen tårer for å si det sånn. men sånn det. Det kan hende fordi jeg har hund nå også. Og så det jo nå som angående det med hunder. Det som skjer her I Norge nå ekstremt skremmende. Jeg livredd for at hunden min skal bli syk. I Oslo nå det over 20 hunder som har allerede dødd og på en mysterisk vis. Ingen vet hva som har skjedd ennå. Men forhåpentligvis så blir det funnet ut snart. Jeg synes det helt hårreisende, og jeg aner ikke hva det det ingen som vet hva det ennå. Men forresten, det ikke bare I Oslo dette har skjedd overalt I Norge. Nå, så det begynner å bli ganske skummelt. Så utenom det, så går egentlig ting ganske bra. Jeg veldig ambivalent. Fordi jeg gleder meg veldig til å komme på dette intervjuet. Men jeg redd fordi at hun ikke vil like meg. Og min jobbkors på NAV fortalte meg det at det du må gjøre at du må jobbe med å se mer presentabel ut. Så det jeg skal gjøre at jeg skal ha en sort t-skjorte og kjøpe meg noen nye klær og prøve å se så representabel ut som mulig. Og så har jeg tenkt å begynne å lese på noen bøker. Jeg håper at den ene boken som jeg venter på blir ledig snart. For den ganske aktuell nå. Jeg husker ikke helt hva den heter. Men det en bok som handler om... folk som vil bli forfattere eller et eller annet. Og lever på stipend. Jeg synes det virker litt interessant, fordi... Som sagt, jeg vil jo si at siden jeg ikke har noen utdannelse og gjør en helt ordinær jobb I en butikk, hvis jeg heldig og får en jobb der, så vil jeg jo være innenfor arbeiderklassen. Og jeg tenkte det kunne være litt interessant å lese om den, og hva denne forfatteren tenker om det, da. Jeg... skriver jo også på fritiden og har også planer om en dag å utgi en bok, men min bok vil være en blanding av veldig mange elementer. Akkurat nå for tiden så faktisk så tenker jeg på kanskje å utlevere noe av teksten på boken en dag, en video. Kanskje bare innledningen, bare for å høre om hva folk synes. Men jeg synes det veldig, veldig gøy å skrive. Og jeg tenker at jeg kan... Jeg føler at veldig mange av de som blir forfattere I dag, de har en utdannelse. Og de ikke innenfor arbeiderklassen. De har en utdannelse, mange av de har ofte jobber, eller de eventuelt studenter. Veldig mange I våre dager nå som ganske unge, som skriver sine første bøker, og får de publisert. Det hadde vært veldig gøy om jeg kunne ha skrevet en bok som ville ha vært god, men også komme fra et annet, synspunkt enn alle de som har utdanning. Det hadde vært veldig gøy å kunne vise det at selv om du ikke har en utdannelse, eller om du tar utdannelse I en senere alder, at det fortsatt mulighet til å kunne skrive gode bøker.
Vi trenger noe som annerledes. Jeg tror en av forfatterne jeg liker best, som faktisk har dysleksi, er Beate Grimsrud, En dåre fri. Det er en veldig, veldig fin bok, som går veldig mye på det med psykisk helse, men er også en veldig godt skrevet, og utifra hva hun har sagt i intervjuer, og sånn, så har hun sagt det at hun er veldig dårlig på å formulere seg. Når hun prøver å skrive noe, så teksten blir bare helt surr, men heldigvis så har hun noen som kan se på teksten hennes og hjelpe henne med å få det rettet da, så klart. Er du en etablert forfatter som Beate Grimsrud, så får du jo muligheten til å ha korrekturlesere. Du kan også betale korrekturleser selv, men det koster ganske mye penger. Så en som meg vil nok trenge en korrekturleser, men får jeg meg en jobb, så kan jeg spare meg opp penger til å kunne gjøre de tingene der. Først så må jeg ha historien, og akkurat nå så jobber jeg med en historie som er personlig, men samtidig ikke personlig. For første gangen i mitt liv så prøver jeg å skrive en historie som ikke egentlig handler om meg, men samtidig handler om meg. De fleste historiene jeg har skrevet har vært med historier som handler om meg. Jeg har liksom alltid prøvd å skrive til en egen selvbiografi, men det har aldri fungert, for det blir aldri noe godt. Så jeg tror denne her har en potensial, da. Og jeg skal gå gjennom teksten oftere og bli bedre. Jeg elsker jo å skrive. Så det beste for meg ville ha vært å kunne fått en jobb hvor jeg kunne ha skrevet, men hvor jeg var et eller annet jeg hørte eller leste eller noe. I våre dager nå, så er det veldig vanskelig å komme inn på journaliststudiene. Det er veldig høye krav, fordi alle vil bli journalister tydeligvis. Så det er noe som kunne vært gøy. Hva annet var det jeg skulle si? Jo, det at jeg får muligheten til å gå på forelesninger vil hjelpe veldig med studier og sånt. Fordi da kan jeg ta notater og lære meg ting, sånn at jeg er klar til selve studiene når jeg kommer inn. At jeg kommer inn, det må jeg jo. Liksom, det kan ikke være umulig å komme inn på en fag. Og i mitt tilfelle så er jeg ekstra heldig, holdt jeg må si. Fordi jeg får alderspoeng, så det hjelper jo også litt. Men jeg må egentlig i utgangspunktet bygge opp karakterene mine. Fordi karakterene mine er sånn, jeg ligger på gjennomsnitt på 4. Jeg har en 5-er i norsk, skriftlig, og jeg tror også jeg fikk det i muntlig. Jeg er sikker. Kanskje jeg fikk 6 i muntlig, jeg husker ikke. Men så det er ganske greit. Jeg kan akseptere en 5-er og 6-er. Men i andre fag så har jeg en 4-er. For eksempel engelsk så fikk jeg 4. Og jeg kan skjønne det, men det er ikke bra. Det er gjennomsnittet, liksom. Jeg vil ikke være gjennomsnittet. Men det skal sies at jeg jobbet ikke hardt, og derfor jeg så klart ikke fikk de gode karakterene på voksenundervisningen. Samfunnsfag så fikk jeg 3. Det var så vidt jeg ikke fikk 2, men heldigvis så fikk jeg en 3. Som jeg må jobbe med for å kunne få en høyere karakter. Og historie fikk jeg 4-er. Um,
Og så mangler jeg naturfag og matematikk. Jeg ikke noe god på matte I det hele tatt. Matte noe jeg sliter med. Men det fordi at jeg lærte aldri matte på skolen. Så jeg kan bare kun basis matte. Og for å komme inn på den skolen som jeg snakket om I Akita, så det faktisk en av de vanskeligste skolene å komme inn på I Japan. Så det stor konkurranse. Men det sto på UiO sine nettsider, så sto det at I neste år så det 4 gratis plasser på skolen der. Og det hadde vært helt fantastisk å kunne komme inn på det. Så jeg vet ikke helt hvor realistisk det det virket som du måtte ha en bachelor, og hvis dette tilfelle, så ville jeg ikke komme inn neste år. Først må jeg ha de fagene jeg trenger, og så må jeg jobbe med å få en bachelor. Og jeg tenker hvis jeg skal få en bachelor, så må jeg også studere noe som jeg interesserer meg for. Så det blir enten nordisk litteratur, eller så blir det japansk litteratur, tenker jeg. Det en av de tingene. Jeg kunne også tenkt meg å studere og for å bli bibliotekar, fordi jeg liker det også. Men jeg vet ikke. Jeg må bare bestemme meg. Et eller annet innenfor litteratur I hvert fall kunne jeg tenkt meg å bli, fordi jeg liker som sagt bøker, og jeg synes det interessant. Så ja, jeg håper du likte denne videoen. Jeg sa den ikke skulle bli for lang, men den har allerede begynt å bli for lang. Så jeg vil oppdatere senere på norsk. Og jeg håper du som ser har en veldig fin dag. Og at du kommer igjen. Det hadde vært veldig gøy.